Det forteller vel noe om dette laget, det at gule kort og borte og hjemme og måtte gode og dårlige nasjoner, og vi har hatt flaks her og flaks der og så videre, men poeng tar vi, og det er vel kanskje ikke flaks i det hele tatt, at når det blir så mange ganger etter hverandre. Ja, du, ellers så er jo løpstyrken, det kan vi ikke forbigå, løpstyrken til det norske laget, den der utrett, I løpsviljen og løpstyrken. Det var gru som varmt I Nederland, men gutta løp som det skulle være pluss 11 grader, altså. Det ganske bra å ta med seg til VM, dette at man er god til å løpe I tillegg til at man kan spille fotball. Ja, vi verdens beste lag uten ball. ja, men det jo kanskje synd at de skal spille med ball der borte, da. Hvordan går det med ball I VM? Hvordan ser du på det? Vi pinlig klar over at vi har våre overmenn når det gjelder teknikk og og hurtig kontroll og alt det der, der mange land som bedre enn oss, men vi nødt til å kompensere litt for det, og det har vi klart rimelig bra så langt. Polen, de har jo også mange gode fotballspillere, mange proffer, og vi skulle møte Polen på Ullevål, og vi trodde vel kanskje at dette skulle gå ganske greit, ettersom vi banket Nederland og England, men så det dette med fotballen, den rundere enn man av og til liker.